God aften og velkommen til alle dere som sitter rundt om og ser på, så vel som til alle dere som sitter her i Sentralteater og tilskuere i aften når vi skal kjøre filmene. De fleste opptakene faktisk gjort siden det forrige programmet ble sendt. En spesiell liten honnør, ja, ikke så rent liten, stor honnør, går til aftens stjerner, fordi de viser såpass sporty innstilling og tar seg selv såpass lite høytidlig, at de har gitt oss sin tillatelse til å sende nettopp de scenene som vi fremst av alt ville sende. Til slutt bare noen få ord om de rent tekniske. Det er klart at kvaliteten vil svinge litt her og der, for vi arbeider jo under meget spesielle forhold. Hvordan reagerer vi hvis et par kometer plutselig begynner å oppføre seg som en mellomting mellom en lotterimaskin og en jukebox? På Rådhusplassen i Oslo satt vi opp et slikt spesialbygget par kometer og la oss i dekning. Så står det fremdeles avgift ikke betalt, og så begynner den her å spille, men det stod først gevinst, stod det altså. Det var, hva spilte du med? Jeg har bott på en landsvegg. Nei, det kan jeg ikke forstå. Vet ikke, et øyeblikk skal jeg... Ja, ja, så slapp på 50 her, ikke sant? Ja, riktig. Og så vrir, ja. Helt rundt. Ja. Det, først kan du skilt med gevinst. Opp der? Ja, kan du opp med gevinst, og så spil. Ja, det kan jeg ikke forstå. Jeg tror jeg får prøve det her, da skal vi se. Så fremdeles avgift ikke betalt, det var jo... Nei, det må... Min bilen skulle gått opp på en time her nå. Ja, de slapp på 50 øre da. 50 øre, ja. Jaha. Skal vi se et øyeblikk, jeg har i hvert fall. En vinst. Hva betyr det her? Og så avgift ikke betalt. Ja, det... Ja, de forstår. Det er nemlig et av spesialparkometrene som er installert til inntekt for konserthuset. Og da, hvis de får gevinst tre ganger på den, så kan de stå fri her. Så det at hvis de nå tar sjansen, men får de ikke mer gevinst, så må de vekk, altså. Så hvis, jeg vet ikke om de tør å ta sjansen på det. De kan... Ja, det må jeg si. Ja, jeg kan veksle, jeg, hvis de ikke har. Ja, det er klart. Ja, de tar sjansen altså. Ja, jeg må prøve det. Ja, fint. Hvis det nå ikke blir gevinst... Ja, da må de vekk. Ja. Ja, det er livet nytt. Kan vi se. Ja, det var heldig, ja. Da får jeg gratulere. Det er kanskje en litt radikal måte å gjøre det på, men man har så lite penger, så ja. Eksisterer det virkelig hester som kan tale? Vi la en høyttaler ned i denne hestens havrepose og la seg dekning med en mikrofon. Hallo! Hallo, frue! Hallo! Kan ikke de snakke litt med meg? Komme bort og snakke litt med meg, frue? Ikke gå da, frue! Kan ikke de komme hit og snakke litt med meg? Kan ikke de gjøre det?
Nee, ik kan s'nacht geen genereren voor je. Hij werd circushest, kijk. En nu alweer weer voor commune. Lika du re. Ja, det det beste. Lika du gulrøtter. Ja, jeg elsker gulrøtter. Det det beste. Ja, du skal få gulrøtter når jeg kommer tilbake. Takk for det. Du må ikke gå. Du må være snill og stå en liten stund. Ja, jeg kan stå en liten stund til. Liten stund, ja, det var snitt. Vet du hva jeg heter? Nei. Jeg heter Svarten. Å, Svarten. Ja. Akkurat det passer navnet til deg. Jeg har vært ølhest i gamle dager. Nei, jeg er slutt med det. Ja, nu er det slutt. Men så sørgelig da. Du er så gammel, jeg må gå av på aldersgrensen, vet du. Det er 40 år, og du har jo byttet kommun. Ja da, du orker ikke lenger da. Nei, det blir for slitsomt. Gei på landet, gei på landet, som blått har kvidet. Hvor gammel er dere? Jeg er 6,5. Og hvor gammel er du da, lille pike? Jeg er 5. Hva heter du? Liker du havre? Nei. Gjør du ikke det? Nei, men det er godt det. Jeg synes det er sterkt, ja. Er det for sterkt? Vet du hva? Vil dere ha noe godt av meg? Ja, ja. Hvis dere går opp i vognen min, gå bak og se opp i vognen. Der ligger der en pose med noe godt i. Tusen takk. Ja, helt i orden. Det var bare glede. Bare på min side. Det er klart det. Men det var snill helse. Har du spiket under benet? Ja, jeg har skospiker. Jeg har hestesko, og så har jeg spiker. Er det vondt da? Nei. Jeg har en sånn fin hesteskomaker. Åja. Skal jeg si hva jeg så på kinoen? Ja. Jeg så en bjørn som skulle vaske seg. En bjørn som skulle klø seg, han klødde seg på en tre. Ja. På rumpa sitt. Ja, men det var sikkert morsomt. Så du på kino det da? Ja. Jeg kommer ikke inn på kino, jeg. Du er alt for svær. Ja, ja, det, ja, men hvis jeg kjøpte to billetter da kunne jeg kanskje få plass. Ja, da ja. Vi kommer hit og snakker litt. Jeg vil snakke med dere. Det er så koselig å se hester, for jeg vant vel over hester fra landet, jeg. Er de fra landet, de? Ja, jeg følte det tok den, jeg. Men de har aldri så fint hester som kan snakke. Nei, ikke som jeg snakker så fint som den. Nei, men jeg har vært på sikkert. Jeg skal jo si, jeg har vært på talekurs. Hva? Jeg har lært meg å tale. Ja, men det var flott, det. Ja, jeg hadde... Det er mange sånne talere. Jeg hadde tenkt å melde meg til teatret. Jaha. Men det, de var så kan de ikke bruke hester på teatret. Jeg har ikke bruk for det, sier de. Og ikke det? Nei. Nei. Men jeg hadde gått til scenen hvis jeg hadde blitt ung igjen. Jaha. Det var i mine yngre dager, jeg var inne på det. Nei, og nei. Hva heter de til fornavn, tror jeg? Jeg heter Signe Fernanda. Signe? Får jeg lov å kalle dem for? Ja. Du er ikke Signe? Ja, frue. Frusigne, ja. Jeg burde vel ha tenkt det. Ja, nei, men det var hyggelig at de ville snakke med meg da. Jeg som bare hest. Ja, jeg er glad i dyr, ja. Liker du det? Kan du prøve litt på frue? Kan du gjøre det? Nei, jeg skal ikke gjøre noe galt. Sånn lite grann. Åh, ja, det var godt. Det var deilig. Ja, nå må jeg gå. Ja, ja. Ha det godt da. Takk for besøket. Takk, lige måde. Vanligvis rommer som kjent en bil av denne typen ca. 30 liter bensin. Hvordan reageres det om man utstyrer en slik bil med spesialbyggede kjempetanker og ruller inn for å få den fylt opp? Ja, det var full tanke. Det blir jo flere og flere biler, så det må jo være mer og mer lønnsomt å ha en bensinstasjon. Det er mye å gjøre. Ja. Men den forhøyelsen av bensindrift som kom etter Suez-krisen, var ikke meningen at den skulle forsvinne igjen da, når... Krisen er over? Ja. Ja, den er ikke over enda, kanskje, nei, men den blir vel... Svært å... Ser du? Hvor var den? Ja, den var kanskje, jeg tror den var helt tom. Denne må ha vært helt tom, denne. At det var så stor tank på den, jeg visste ikke. Hallo? Den er ikke full enda, denne her.
skal jeg reise langt, så jeg vil gjerne ha det full som jeg kan få. Det var en uhyggelig stor tank på den nå. Hva sier du? Hva sa de? Det var en uhyggelig stor tank på den. Ja. Fantastisk, jeg hadde visst ikke at det var så stor tank på den. Nå. Nei. Du, hvis jeg kan fylle helt opp slik at det nesten renner over, for da har jeg målet jeg, neste gang jeg fyller, så ser jeg på antall kilometer, vet du. Og så fyller jeg den like fullt opp, og så vet jeg hvor mye den bruker på mila. Gi meg en ting, Toller. Hvor mange liter går det på denne tanken her? Ja. 85 liter. Det er fakta. Jeg skjønner ikke noe, altså. Hvor mye har du på noe? Hva? Mange liter er gode på noe? Men det er jo ikke full enda. Men det er jo en fordel at det er en stor tank på bilen, synes jeg. Jeg driver sin fylle opp sånn til stadighet. Det er ganske fint å ha en så liten bil. Ja, du synes jeg er helt enig sånn, han er ikke trodd. Når vi kan ha gjemt den svære tanken, må minst ha 100 liter enda. Det er det han tatt, ikke? Hva er vanlig da, på en vanlig... Og den andre har en bil? 40-50 liter. 40-50, ja. Nei, det er ikke fullt. Ja, det er ikke nye her, så ikke jeg har sett denne bilen før. Typen før. Hallo, den er ikke... Ærlig talt. Over 100 liter. Jeg tror ikke mine egne øyne, altså. Ja, men dere som er bensin... Nei, enda er den ikke full. Du, dere som er... Det som er bensinstasjon, folk. Har de ikke vært borte etter før? Nei, ikke. Vi har fælt få av den som kunder. Hva sier ni? Vi har fælt få Triumfer som kunder, så de som vi har, de fyller for 10 kroner og sånn i slengen. Det er jente. Jeg har aldri fyllt tank på dem. Jeg har aldri fyllt en Triumfer full tank. Nei, men det er nok litt, da. Det er mye fyllt. Hva sier de? Hva sa de? Det må være fullt. Ja, men kan du se her, det. Nei, men vær snill å fylle opp da, jeg vil hjemme, ja. Hva sier de? Det er ikke normalt at en liten bil tar sånn i bensin. Nå. Det er ikke litt for en mat. Jeg får lurer på om det blander seg et annet sted. Ja, se på tanken den da, hvor mye det er nå. Tolle, hvor mye var det fra før, da? Det er over 103. Det er helt unnaturlig. Det er like mye å laste bil. Altså, forsøk litt mer for å se nå. Du skjønner at jeg er redd. Det må gå. Tolle, hvor tror du den bensinen forsvinner henne? Hvor tror du den bensinen forsvinner henne? Hva? Det blir grillfrikk, da. Fyll på litt til nå, får vi se. Nå ble jeg jo full, i hvert fall på 40 liter. Derfor er det helt fantastisk. Jeg skjønner ikke noe hvor det blir av bensin. Det kan jeg stå her og fylle til i morgen, ser du sånn. Ja, men la oss i hvert fall prøve å se hvor mye vi kommer til. Får vi se da. Men kanskje vi kan nå en ny rekord. Ja, det er sikkert. Men hvor går bensinen altså? Men da skjønner jeg ingenting. Hva sier du? Tank under liter, finske privatbil som har tank under liter, vet du. Ja, men vi har jo bevis på det her. Det er ikke, men hvor ligger de under liter denne? Ja, jeg vet ikke jeg. Jeg visste jo ikke hvor giret var en gang, men det kan jo fylle i hvert fall opp. Da får vi undersøke etterpå. Jeg mener siden de ikke vet bestemt at den ikke tar, for eksempel 500 liter. Hvor mye er vi oppe i nå? Nå er vi altså oppe i 150 liter. Kom her deg. Vi er absolutt helt bort i den ryggen også. Med forskriftsmessige mellomrom satt vi opp varselskilt for jernbaneovergang. På begge sider av veien er det skjult kraftige stereofoniske høytalere, så man kan sverge på at et tog går forbi. Men så langt øyet rekker foran en på veien, finnes det ikke en eneste skinne.
Vi er fra NSBs informasjonstjeneste. Vi tester de nye luftputetogene vi har fått i prøve fra Sveits. Synes de støyen var påfallende i forhold til våre andre tog? Ja, jeg synes nok det at det var litt støyende, ja. De mener, men de tror ikke dette vil være en fordel. Nei, jeg tror ikke det. Jeg vet ikke hva slags prøve det er, men jeg så jo ikke noe tog. Så du ikke tog? Nei, det har jo en ganske kolossal fart. Jeg har fått en prøve på de nå som gikk over her og forsvant over åsen der. Jeg lurer på om de vil være imot at togene nå begynner å holde en slik fart at man nesten ikke kan holde øye med dem hvis man ikke konsentrerer seg. Hvis de ikke går på skinner, sånn som dette her er så det ikke å gjøre, ja, så vil det jo være nok så livsfarlig å ha den, ikke vet hvem veien kommer. Om den kommer over veien, tvers over veien, langs etter veien, så jeg er ikke noe mot fart i den forstand. Men dette her virket jo veldig nifst da, denne gangen. Synes de støyen var mer påfallende enn ved vanlige tog? Nei, i grunn ikke. Jeg synes støyen var normal, vil jeg si. Ja, synes de farten var for stor? Vel, det vil den jo alltid bli, når det ikke går på skinner. Synes jeg nok parten var litt stor. Du får lov å takke dem og si det går jo flere tog. Ja, det går flere tog.